heter Katrine K, og vi i dette litt erverdige huset på Ullern utenfor Oslo. Nå vi oppe i soveromsavdelingen, hvor det en walk-in-garderobe tilknyttet hovedsoverommet. Jeg tenkte bare å snakke litt rundt hvordan dette planlagt. Når man setter seg ned og skal planlegge en garderobe, så det viktig å tenke på hva som skal være inne i garderoben, og tilpasse behovene til de som skal bo der. Kanskje man har behov for masse plass til skjorter og dresser, kanskje man har mange lange kjoler, mange sko man har lyst til å få inn i garderoben, så sett dere ned og tenk litt på det før man tegner det ferdige produktet. I denne garderoben har vi fulgt farvene som huset for øvrig har. Lysegrå toner, hvite listverk, hvite himlinger, hvor den plassbygde innredningen også har samme farge som veggene for å skape en ro og en harmoni. Vi har beholdt gulvene sånn som de er, og arkitekturen for øvrig. Så vi har tilpasset oss huset. Innredningsmessig så går disse skapene helt til taket for å utnytte takhøyden her, for å få mest mulig plass. Så har vi en liten detalj inni skapet som jeg synes er nyttig. Vi har lagt LED-striper i toppen av alle garderobeskapene for å belyse innholdet. Det tenker jeg kanskje er spesielt nyttig hvis garderoben er på samme rommet som sengen og soveplassen. Nettopp fordi hvis man skal ha ut en skjorte tidlig om morgenen, så rekker jeg et tidlig fly eller tidlig av gårde før den andre personen har stått opp, så slipper man å flombelyse hele rommet. Jeg har belysning som kun er inne i skapet og som går av og på ettersom man åpner og lukker. På denne siden var det allerede en nisje i veggen, så vi beholdt den, og så har vi bygget en oppbevaringsløsning som er tilpasset målene. Det kan være kjekt med mindre skuffer, for eksempel undertøy og strømper og den slags ting. Og så er det jo litt hyggelig hvis man har plass til å vise frem noen av favorittgjenstandene sine. Dette er jo først og fremst et funksjonelt rom, en garderobe, men det er jo ikke noe veien for å ha litt pynt. Jeg tenker for eksempel på disse sukkerbitene, som jeg er helt sikker på får lov til å være med mye oftere på byen nå enn de gjorde før, nå som de står fremme, enn når de sto bakerst gjemt inne i skapet. Og de er faktisk en størrelse.